God dag. I en video når jeg skal snakke om formlike figurer. Hva mener jeg med det? Hvordan ser formlike figurer ut? Hva slags egenskaper har formlike figurer? Formlikhet har vi selv om vi forminsker en figur. Forstørrer en, speiler en, flytter en, og så videre. I mellom formlike figurer så er alle samsvarende vinkler like store. Vi skal se hva det er for noe etterpå. Vi kan se på om Barbie-dokka er formlik med en jente. Hva skal til for det? En 175 cm høy jente skal være formlik med Barbie. Hvor stor skal da midjen på den jenta være? Vi har naturligvis målene på Barbie kjent fra før. Jeg fant også målene til en dame som heter Triana Iglesias Holten. Hun har en midje på 61 cm. Hvor høy bør hun være hvis hun skal være formlik med Barbie? Det siste spørsmålet vi skal se på. Det er eksempel vi skal se på i formlike figurer. Ok, formlike figurer. Her har vi to formlike figurer. To formlike firkanter, faktisk. Der forholdet mellom de lengdene, den lengden der og den lengden der, er like stor som forholdet mellom den lengden der og den lengden der. Det lineære forholdstallet, som jeg sier, det er to. Så den delt på den er to. Lengden her delt på lengden der er to. Og hvis du har tatt en strek, ikke noe en rett strek da, men en strek der, og en tilsvarende strek over der, så vil lengden, forholdet mellom den øverste her og den nederste her, være lik 2. Linjær forholdstall. LF er lik 2. Ok. Skal vi se på formlike jenter som er formlike med Barbie. Nå har jeg tallene her. Topp til hake er også viktig, men høydene på en Barbie-dokke, hentet fra nettet, 29,2 cm. Alt er den hentet fra nettet. Bryst er 0,6, midje 8,9 og hofta er 12,7 cm. Sånn er Barbie laget. Hvor stor midje skal en jente på 175 cm ha for å være formlik med Barbie? Ja, vi må nesten putte inn tallene til Barbie først da. Skal vi se, hun hadde midje 8,9 og høyde 29,2. 8,9. Og høyden var, skal vi se. Står det totalt der, 29,2. Den jenta på 175 cm, den har jo, den får jo da 175. Men vi må bare finne, skal det være formlig, så hva skal da midje være? Da kaller jeg det for x, for den vet ikke. Men vi vet at forholdet mellom midje og lengde skal være det samme på modellen som i virkeligheten. Så, og det lønner seg å ha x-en øverst. Så x delt på 175. Det må være lik 8,9. Delt på må være under forutsetning av at modell og virkelighet stemmer, så må det være sånn. 8,9 delt på 29,2. Ja, jeg kan jo regne det ut, selv om det der er, altså, 8,9 gange 175 delt på 29,2. Og det er lik 53,3. Så hvis du skal være formlik med Barbie og er 1,75 høy, så bør du ha en midje på 53,3 cm.
Jeg får håpe du faktisk ikke har det. Da er du for tynn. Men greit nok. Du kan jo prøve det der med dine mål i forhold til Barbie. Barbies mål er faktisk riktig. Ja. Så var det det at jeg fant på nettet en jente som har lagt ut målene sine. Hun heter Triania Iglesias Holten. Og ja, Barbies lengde vet vi jo fortsatt, det var 8,9 og 29,2. 29,2 var høyde. Og Triana, hun hadde 61 cm rundt livet. Hun er forholdsvis slank, vil jeg tro. Hvor høy bør hun være hvis hun skal ha samme form som Barbie? Det vet vi ikke. Vi putter inn det som X. Og forholdet med X og 61 bør være samme som 29,2 delt på 8,9. Det skal være konstant. Så X delt på 61 er lik 29,2 delt på 8,9. Så jeg tar en vanlig ligning. Så skriver jeg svaret rett ut, i stedet for å ta det steg for steg, for det bør det kunne ha. Det blir x blir 200,1. Så om Triana skal være forlik med Barbie, så bør det være litt over 2 meter høy. Med den midjen hun faktisk har. Ok, hva har vi lært? Ja, vi har sett på... lært litt om reglene til formlighet, at formlighet har vi om vi forminsker, om vi forstørrer, om vi speiler. Og vi har sett at alle samsvarende vinkler er like stor. Samsvarende vinkler. Den vinkelen der er like stor som den vinkelen der. Det vinkelen i det er samme som vinkelen i det merket. Ja, samsvarende vinkler er like stor, og forholdet er konstant mellom, altså det forholdstallet mellom den lengden der er tilsvarende som forholdstallet mellom den lengden der og den lengden der. Altså, likadan så er det forholdstallet mellom den lengden der og den lengden der. Tilsvarende som forholdstallet mellom den lengden der og den lengden der. Vi lærte at vi fant ut hvordan vi kan beregne hvor stor midje på en 75 cm høy jente skal være. Vi putter inn i en tabell, og Barbies midje og lengde kjenner vi, jentas midje vet vi da ikke, men vi vet høyden hennes. Og så lager vi en ligning. Tilsvarende gjør vi når vi skal finne ut hvor lang skal Triana bli være for å være formlig med Barbie. Ok, takk for meg.